Ja, jeg heter Svein Harald Haugland og bor i Vennesla. Men vi har gård her i Hedalen på Bjerklund, der er vi om sommeren. Nå er vi på besøk i Bautahaugen, og nå er det prim som skal smakes. Så nå gjør jeg et forsøk her. Så må du ikke brenne den nå da. Prøve. Det så veldig godt ut. Flott. Nydelig. Dette er bra. Smaker det karamell? Det smaker karamell. Det gjør det. Dette kan anbefales.